Kalenderen har pikka desember, og marka er farga kvit. Da er det livet på Rundhaug, og det er bare å legge turen dit. Rundhaug, Martan, er ord med klang i. Den må man bare ha med. Her treffer du gamle kjente, gjør en god handel eller bare se. Det lukter av bålkaffe på plassen, det myldrer til langt på kveld. Og har du lyst på litt kultur, så er det konsert i Låve og Fjell. I Bodan foregår handel, her finnes varer av alle slag. Men hembaksten den går fort unna, så ikke vente langt ut på dag. Finns seg i ei anna grein, så håper vi at dem med tida kan flytte tilbake igjen. Så ta på stilongs og vattvel, for gradstokken den kan bli blå.